blitt kalt vår tids Knudsen og Ludvigsen. Gruppa Rasmus og verdens beste band har innkassert flere Spellemannpriser for sine barneplater. Nå stiger de opp på scenen på Trøndelag Teater med forestillingen Puppan til pappa. Og her sitter du, Rasmus Rode. Ja. Bare noen dager til premiere. Ja, det er neste lørdag. Nemlig. Har du alt under kontroll? Nei. Nei. Men det skal man ikke ha. Men det er jo litt derfor man helper for å bli nervøs. Ja, så en liten tur til hovedstaden, det kunne du unne deg. Det er jo egentlig litt godt, ja. Men du, alle som bor i Trøndelagsområdet kjenner deg, og kjenner dere, bandet. Ja. Verdens beste. Ja. Og gjennom alle disse platene som har kommet ut så langt, det er tre, så har veldig mange blitt kjent med dette universet som dere har skapt. Hva slags univers er det egentlig? Nei, det tar jo på en måte utgangspunkt i en plass i Trondheim, da. Det er på en måte området Ila, eller det ligner litt på Lamoen, som er en slags sånn, litt sånn slitne bygårder. Var i hvert fall slitne bygårder når jeg vokste opp, da. Og så er det forskjellige karakterer som bor der, da. Det er en gammel dame som heter Magda Mikkelsen. Mm. Og så er det en jentung som heter for Vibeke, og hun er så frekk at hun heter for Sylfrekke Vibeke. Hun er 9,5, da. Og så er det en gutt som heter Storeslem, ja. Og han er så stor og så slem. Han blir kalt for Storeslem. Og da har vi, måtte, og vi som band, vi bor jo der også, da. Ja. Så det her, måtte, denne verden her, den har vi nå puttet på scenen. Nemlig. På Trøndelag Teater. Og også i dette universet befinner det seg en pappa som har fått pupper. Ja. Det kan skje den beste, det. Ja. Og for alle oss som ikke har hørt puppan til pappa før, skal vi få en bitteliten smakebit. Ja, bittelitt da. Puppan til pappa er stor og slapp. De ligner på digre druer. Med svarte hår som flagger når den går. Og syng ahuba, huba. Resten må du dra til Trøndelag for å få. Men du, denne forestillingen, Puppan til pappa, hva handler den om egentlig da? Nei, det handler jo da om hun sylfrekke Vibeke, som er 9,5, og pappaen som er 39,5. Og så er det en dag at hun sier det at du, pappa, du har puppa. Og det er ikke det at han har så veldig mye puppa, men det er jo det at hun treffer et slags liksom, ømt punkt. Så han føler at han måtte ta tak i livet sitt. Og så begynner han på denne her... Han går nesten Birken. Han begynner å trene, og han kaster ut all pizza og ferdig maten som er, og begynner med helsekost og alt det her som enkle av oss gjør i en viss alder. Og det er et stort skirenn i denne forestillingen. Og da er det på en måte, det er også en mamma ute og går, og denne lille familien, den på en måte... Den blir utsatt for alt det her, da, og holder på å slites i stykker. Og så går det selvfølgelig veldig, veldig, veldig bra til slutt. Ja. Dette er spennende, og det er morsomt at dere tar tak i litt sånne allmenngyldige ting, og snakker om ordentlige ting på en skikkelig måte. Altså, det er jo også en farmor her. Ja. Som blir forelsket i mormor. Ja, de er ikke med i forestillingen. Nei, men det er litt sånn som dere gjør. Ja, det gjør vi, ja. Dere skaper sånne, og så var det bølle med denne dette treningshysteriet. Ja. Hvorfor gjør dere det? Og ikke bare fjaser? Ja, jeg tenker det at vi vil ha en ordentlig samtale med ungene, og da tuller vi jo masse. Det gjør vi jo, men så er det noe med at vi ønsker å slå litt kontra og snakke om ting som vi er opptatt av, og som ungene helt åpenbart er opptatt av. Og det her med trening og alt sånt, det er jo, ungene ser jo det her, de er jo virkelig en del av det her, og hva mamma og pappa plutselig finner på. Og i så måte så har vi laget en del sånne sanger som vi synes er viktige, da. Vi føler det sånn, vi har for eksempel laget en sang om en kattunge som er så syk at den må til dyrlegen og avlives. Og det er en sånn sang som jeg synes det er veldig, det er alvoret da, som blir når vi synger den sangen. Og snakker om det med ungene, og det er fryktelig trist selvfølgelig, men det synes jeg er viktig at man tør å gå dit da. Ja, ja. Det er sånn, Doffen er deva. Ja, det er veldig, veldig bra. Og nå skal dette altså opp på teaterscenen, og se disse karakterene dine komme ordentlig til liv. Blir det stas? Det er kjempestas. Og det blir fulle hus? Ja, det virker jo sånn, det er selv kjempebra, og ja. Det blir kjempespennende. Så gøy. Og i morgen så slippes det til overmål en ny plate. Ja.
Og da tar vi ikke mye feil, så blir det en ny Spellemann-nominasjon på det nå. Det blir det sikkert ikke, men det hadde jo vært artig. Det er jo ikke så mange som lager barnebarn, så det er jo muligheter. Det var en beskjeden trunder. Ja. Mm. Men du, lykke til med alt det, Rasmus. Ja. Aller mest med forestillingen. 1. Ja. November er det premiere. Men før du går, så skal du få synge en gang til, nemlig gjennomgangsmelodien til forestillingen Puppan til pappa. Mm. Og den heter da Om pappa. Ja. Vær så god. En pappa er sterk som en betongvegg. Jager bort kua og illsinte klegg. Bær deg i seng når du er alt for trøtt. Og får deg på do når du er nødt. En pappa er kulest og tøffest i byen. Har supermannkappe med torden og lyn. Innerst i skapet så ingen skal se. Og når du har sovnet, altså flygen av sted. En pappa, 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 pappa. En pappa. En pappa, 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 pappa. En pappa. En pappa er sånn, som får alt til å le. Bare han leer på øyelokket. Og flirer i skjegget og sier, vet du hva? Fortelle alle mulig slags historier. En pappa, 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 pappa. En pappa. En pappa, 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 pappa. En pappa. En pappa kan fikse og trikse og trylle. Og ta en kjempestor flossatt og fyll. Den opp med kaniner og duer og kort. Og etterpå alt sammen bort. En pappa, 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 pappa. En pappa. En pappa, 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 pappa. En pappa.